Hittil har vi fokusert på begynnelsen på antikken, altså tiden rundt Sokrates. Vi har fokusert på de tre filosofene Sokrates, Platon og Aristoteles i perioden fra slutten på 400-tallet til slutten på 300-tallet før Kristus. Men i dag forgrener vi ut til skoler som varte egentlig gjennom hele antikken, fra Platons tid med sin første skole, akademiet, helt fram til middelalderen. Og det er en grunn til at vi har fokusert på de første. Fordi i 400-tallet, når middelalderen starter virkelig for alvor, er filosofer fortsatt delt opp etter hvilke filosofer fra tidlig antikken de respekterte mest. Derfor skal jeg prøve å beskrive i det som følger hovedideene til Platons akademi, Aristoteles sine peripatetiske filosofer og diverse raringer ved siden av. Da husker vi de tre viktigste, og jeg skal gjenta det flere ganger nå, men det er Sokrates som var først, og det var han som var henrettet, og hans elev var Platon, som var borte mens han ble henrettet, men som skrev ned alt om Sokrates i dialogform. Også Platon sin elev het Aristoteles. Så det var de tre som vi begynner med. Men så hadde de sine egne elever. De viktigste som vi kjenner til, eller som, de som satte virkelig sine spor til, til middelalderen, det er de i midten, de som kommer etter Platon. Etter Platon så har vi akademiet, og Platons akademi varte fra Platons sin egen tid helt fram til 500-tallet. Og i den perioden så var det diverse ledere av akademiet. Det gikk i bølger. Det var en periode, et par perioder da det ikke var noe akademi, men så ble det gjenopplevd og blåst nytt liv i, og så videre. Så ble det ny platonisme senere. Så det er veldig mange som vet om denne fremgang fra Platon til ny platonisme. Men så er det, som vi har snakket om, flere folk som skrev om Sokrates, og flere folk som på en måte trakk inspirasjon fra Sokrates, og den kyniske skolen også hadde sine representanter helt fra begynnelsen og helt fram til for eksempel 300- og 400-tallet. Og det er noen som mener at den kyniske skolen påvirket kristendommen i stor grad. Også Aristoteles sin skole, den gikk jevnt og trøtt gjennom perioden, og den peripatetiske skolen, selv om det var mindre, og det var nok Platon som var mest populær gjennom hele perioden, så hadde Aristoteles skolen ganske stor betydning, eller det var i hvert fall stor aktivitet i antikken. Men Aristoteles slo virkelig til først i høymiddelalderen, 1000 år etter Kristus. Så dette er et kart. Vi skal gå mye dypere inn i dette kartet etter hvert. Men før vi går videre så vil jeg begynne med den enkleste, og det er en av de som egentlig ikke kommer fra disse tre filosofene i det hele tatt, og det er Pyrrhos' skepsis. Pyrrhos' skepsis sier at du aldri helt kan tro noe som helst egentlig. Den settes gjerne opp mot dogmatisme, og Pyrrhos' skepsis, akkurat sånn som Pythagoras og en rekke andre tenkere, vi vet mye mer om det ut fra hans disipler, ut fra de som levde etter Pyrrhos sin tid, og ikke Pyrrhos selv. Faktisk har vi veldig lite bevis på det som Pyrrhos egentlig tenkte i det hele tatt. Han levde rundt Aristoteles sin tid, og han hadde masse myter knyttet til ham, men vi har veldig lite historisk bevis om ham. Pyrrhos levde virkelig sin skepsis, og det vil si at hans disipler måtte beskytte ham mot seg selv. Pyrrhos' skepsis var en praktisk skepsis, og ikke bare en teoretisk.
Og det vil si at han gjerne kunne spise egentlig hva som helst, fordi han hadde like lite grunn. Han var for skeptisk til å tro at poteter smaker bedre enn brennesler, for eksempel. Eller at luft holder deg opp mindre enn jord. Og dermed måtte han holdes unna farlige områder, sånn som klipper og havet og Han kunne gjøre mye rart. Du kan høre hvordan en slik fargerik karakter ville fange oppmerksomheten til etterkommere. Hans mest berømt, og vi veit om ham først og fremst pga. etterkommerne, men hans mest berømte disippel, som levde lenge etter ham, rundt 200 år i vår tids regning, var Sextus Empiricus. Og Sextus Empiricus skrev ned en hel masse grunner til å være skeptisk om sanseinntrykkene våre og kunnskapen vår. Et godt eksempel er når du drømmer, så veit du ikke at du drømmer. Og det er et eksempel som Platon også nevner i dialogen Theaetetus. Men også for eksempel når de setter en rett pinne inn i vann, så virker den bøyd. Den ser bøyd ut. Og derfor kan du aldri egentlig vite hva som er den virkelige. Er det lufta som har vrengt bildet vårt, eller er det vannet som gjør det? Masse slike eksempler ramser han opp. Og Sextus Empiricus var en helt genial filosof. Han hadde masse argumenter i tillegg til eksemplene. Og burde egentlig ha et større rykte enn han har. Interessant nok så ble hans skrifter trykket på nytt i renessansen, som også er en periode for fornyet skepsis. Og pyronisme blir populært på nytt der. Så Pyro, en ganske ubetydelig tenker i antikken, med en veldig stor etterhistorie. Men det aller største skolen som vi tenker på, er Platons akademi. Skolen ble grunnlagt av Platon sjøl i en hage ved byens utkant, altså Atenbyen selvfølgelig, og den varer litt av og på til den kristne keiser Justinian den første stenger den i 529. Skepsis er også et tema her i akademiet. Og man snakker først og fremst om akademiet og akademisk tenkning. Det er selvfølgelig derfra vi får i det ordet akademisk. I århundrene fram til Jesu tid. Og først etter det så begynner vi å snakke om nyplatonisme. Og det er derfor det er viktig med pyro, fordi akademiet er veldig preget av skepsis. Du skal aldri si ja til en tanke som du ikke har gjennomtenkt. Og det er veldig lite som Det er lite optimisme om at vi klarer å fange ordentlig kunnskap. Og du hører litt av Platon bak dette her i idélæren om at den virkelige kunnskapen, eller virkelighet, er ikke det som vi ser rundt oss. Men det er ideene våre. Men hvis ideene våre er vrengt, eller hvis ideene våre ikke er genuine ideer, og som hvis vi ikke kjenner til den faktiske hesten, eller ideen om en hest, så kommer vi bare til å vite om fysiske hester som ikke er egentlige. Så Platons prioritering av kunnskap, der idélæren, altså der ideene om ting er øverst, og det er først der, når du snakker om f.eks. ideen om en trekant, og du kan snakke om ordentlig kunnskap, og så kan du gjette, du kan finne ut, du kan anta en god del, og så har du bare meninger med det. Den blir husket, og det er en veldig viktig del av Platons lære etter Platons død. Legg merke til det personlige med dette. Akademikerne var veldig opptatt av å bevare sitt eget syn på kunnskap, sine egne ideer, og etter hvert ligna denne skolen mer og mer på stoisismen.
ved sin personlige, sin vekt på personlighet. Skolen ble virkelig fornyet i det tredje århundret i vår tidsregning med filosofen Plotinus, og da utviklet den seg til ny platonisme, som er selvfølgelig en veldig gammelt fenomen, fordi vi snakker om 200-tallet. Han leste Platon på nytt, og det er først med Plotinus at vi ikke lenger snakker om akademia. Men derimot så er det hans variant av platonisme som overføres til kristendommen og etter hvert til middelalderen. Plotinus tok Platons prioritering av kunnskap basert på idélæren og hulelignelsen, som vi har snakket om før, og utviklet den type åndelighet ut av det. Istedenfor å arbeide på sine ideer ved dialog, så ifølge Plotinus, så måtte man meditere for til slutt å kunne få øye på det virkelige. Hos Plotinus ble det en type guddom som vi prøver å få øye på. Og tidlige kristne påsto at de fant alt av kristendommen hos Plotinus, unntatt navnet Jesus. Og dette er på mange måter en av idéhistoriens store tragedier. At disse to gruppene ikke klarte å forenes, angrepene seg imellom hauget seg opp, slik at nyplatonisme omfavnet den ellers stadig mer overtroiske og mindre appellerende romerske religionen. Det er nok derfor, heller enn noen filosofiske grunner, at akademiet ble stengt av en kirke som i store trekk allerede hadde drukket dypt av den platonske brønn. De peripatetiske filosofene som studerte Aristoteles, som Aristoteles grunnla. Han grunnla skolen Lyceum, som vi får det franske ordet lycée fra, som jeg har nevnt før, og han likte å vandre rundt mens han foreleste, sånn som jeg også har nevnt før. Og det var derfor det ble kalt for peripatetisk, som betyr å vandre rundt. Skolen blomstra i en liten periode, og holdt seg ganske trofast til hans lære. Det ble altfor trofast, kan vi godt si. Vi har mye flere kommentarer til Aristoteles sitt verk enn vi har utviklinger av ideene. Og det er naturlig i og med at Aristoteles verk, selv om det består av forelesningsnotat, så fremstår det som ganske fullstendig. Det er et enormt verk med bøker om biologi, om Gud, om logikk, om politikk, om etikk. Det er om alt mulig. Og det er utrolig vanskelig å utvikle Aristoteles sine ideer. Når du leser Aristoteles, så høres det ut som han har kommet til en konklusjon. Han gir deg konklusjonen, og så prøver han å overtale deg, men det fremstår som en konklusjon. Utrolig vanskelig å finne nye spørsmål til det, i motsetning til for eksempel Platons ideer, som da blir et spørsmålstegn. Vi bør antageligvis nevne her at alle disse skolene blomster, riktignok, men etter Aristoteles så er det en stor stillhet. Vi har noen kommentar på hans bøker, men veldig lite er bevart mellom Aristoteles og begynnelsen på det romerske imperiet, eller den romerske republikken. I det første århundret før vår tidsregning så begynner vi å få noen tekster. Men for diverse grunner så er det veldig få bøker som overlever den perioden. Kanskje hadde ikke filosofi en veldig stor rolle i samfunnet? Kanskje var det ikke den politiske stabiliteten som skulle til for å opprette en rettsstat, slik at det ikke var behov for å utdanne filosofer eller talere? Det er utrolig vanskelig å si. Men det vi i hvert fall vet, er at det var politisk ustabilitet. Etter Alexander så var det tre som overtok hans imperium, og ingen av dem var særlig fornøyde med å ikke være så store som ham. Og det var flere riker inne i bildet, og etter hvert så ble det både
De som var igjen fra din Aleksanders store imperie, men også et stort imperie fra Kartago i Nord-Afrika, og etter hvert selvfølgelig Romerriket. Dermed var det nok ikke den store stabiliteten som skulle til for å utveksle ideer seg imellom og å sette seg ned og studere. Ok, epikurianisme er på en måte antikkens kjeltring. Det er ingen som helt liker. Det er veldig få mennesker som, hvis bøker er bevart, som liker, som har et godt ord å si om epikurianisme. Men de som faktisk fulgte læren, var overraskende trofaste og overraskende flinke. Gode filosofer. Men for å forklare hvorfor det er ingen som tror på ham, så må jeg fortelle om ryktet hans. Epikurus, nok en av de som ikke nødvendigvis stammer direkte fra en av de tre store. Epikurus mente at for å være lykkelig, så måtte du tilfredsstille dine begjær. Med andre ord så må du delta i livet. Du må delta i livet, i sansevirkeligheten, for å leve et godt liv. Du kan høre hvor i strid med stort sett alle de andre tankeskolene dette her er. Sokrates var flink fordi han lot være å drikke veldig mye alkohol, ifølge denne fond. Og klarer du å kontrollere deg sjøl, så blir du et rettferdig menneske, ifølge Platon. Men vi må ikke bare tro at alt dette handler om fest, og fest og fyll, selv om det er det som er ryktet. Epikuret sjøl, sånn som så mange andre, syntes at den største gleden i livet er tankevirksomhet. Den filosofiske livet, det å gruble over ting, det å diskutere ting, det å komme fram til sannhet, det er nok mye viktigere enn fest. Og dermed var ikke epikurianske filosofene alltid ute og festa. Det var ikke de som var på puben hele tida. Det var de som satt hjemme og tenkte litt. De gjorde det for å delta i nytelse, for å omfavne sin egen lykke. Dermed var den epikurianske skolen en veldig omtalt og mye misforstått skole. Kynismen, derimot, har et rykte som den antakeligvis fortjener. Kynismen dukket opp fra Sokrates sin tid. Altså det er på en måte en konkurrent med Platon. Den utviklet seg, altså den ble til samtidig som Platon. Og vi kan si at kynisme handler om filosofi som drama, som en type stunt. Jeg fortalte dere før om da vi har hatt et bilde av Diogenes og Platon. Platon, som diskuterer med sine disipler hva er et menneske, og han sier at mennesket er på en vakkert vis. Mennesket er en fugl uten fjær. Prøver å fortelle oss at mennesket ønsker å fly. Mennesket ønsker å oppnå store ting. Diogenes derimot hører dette, går ut, henter en høne, plukker alle fjærene av og sier, se på dette mennesket. Filosofi som stunt. Og vi er ikke alene om dette. Det er masse visuelle bilder om kyniske lærere. Diogenes er nok den mest berømte, som skal ha sittet i en tønne. Og Alexander den store kommer forbi og spør, og ser en filosof, har respekt for filosofen. Alexander spør, hva er det du vil jeg skal gjøre for deg, Diogenes? Bare for å vise at han respekterer filosofen. Diogenes svarer, kom deg ut av sola mi. Fordi filosofen skal ikke trenge noe. Filosofen skal være fullendt, fullkomment.
Men denne praksisen var ikke fullstendig oppmerksomhetskrevende. Det var ikke bare for å undervise. Kyniske filosofer, de levde annerledes nettopp fordi de ikke syntes man kunne tenke annerledes uten å også leve annerledes. Og de var berømt nettopp for å tenke annerledes. De hadde rare ideer. De hadde rare oppfatninger. De mottok alltid fornærmelser med glede. De skulle gjerne høre at folk fornærmet dem. De skulle gjerne være kastet ut fra samfunnet. De forkynte sin filosofi i de mest upassende stedene. De avbrøt gjerne teaterstykker eller idrettsarrangement for å stå opp og komme i veien og si noe om filosofi. Upassende er nok det beste ordet for dem i det hele tatt, faktisk. De var militante filosofer. De nektet å bli naturlige. De nektet å akseptere normalitet. Men da de gjorde det, så tvang de seg sjøl ut av samfunnet. Vår klovntradisjon, og ikke minst ideen om å si sannheten til mektige mennesker, kommer i stor grad fra denne bevegelsen. Jeg skal si noe ufornuftig. Jeg skal si noe helt latterlig som ingen kommer til å tro på. Men nettopp fordi ingen tror på det, så har den en mulighet å oppnå sannhet. Fordi vi har ikke fornuftige grunner til å ikke tro alle de tingene. Grensene til det latterlige har vi ikke bestemt, det er bare gitt oss. Og trosser vi dem, så kan det hende vi finner sannheten. Kynismen varte utrolig lenge, og som jeg har sagt før, så oppfatter noen hele den kristne bevegelsen som en type kynismen. Den historiske påstanden holder nok ikke så mye vann, men den holder mye mer vann når vi oppfatter f.eks. tidlige kristne bevegelser, sånn som klosterbevegelsen, som en type kynismen, eller i slekt med kynismen i hvert fall. Men til neste forelesning så skal vi gå i gang med å studere stoisismen, som oppfattes som de dannede kynikerne. Det blir neste gang stoisismen en hel forelesning.